Solveig Gjelstad er klar igjen. Ja. Du er veldig klar, ser det ut som. Ja, du jobber bra. Ja, det må jeg si. Jeg følger deg på Instagram, har vi sett, følt med på bilder der, og det, og nå så jeg deg live, og det var nesten enda bedre live, altså. Ja, takk for det. Du har hatt skikkelig god framgang. Takk for det. Har du gjort noe annerledes, eller hva har du coachet av Arve, vet jeg? Ja, har jo byttet coach, så han gjør jo ting på en annen måte. Jeg har jo jobbet med han siden rett etter VM. Så han er veldig, veldig, veldig flink, så jeg ser det. Jobber bra sammen. Mm. Har du gjort noe, eller har det vært noen store forandringer i treningen? Mot hva du trente tidligere på en måte? Ja, han har jo sin måte å gjøre ting på da, så ja, jeg kan tyngre vekter eller? Ja, eller jeg har egentlig alltid vært flink til å trene tungt, så, men jobbet mer med å gjøre ting riktig. Teknikkmessig da, eller? Ja, veldig, veldig mye med det, og så tror jeg også en av de største forskjellene fra sist er at jeg har jobbet utrolig mye med posering og tøying. Jeg har vært på ja, forskjellige behandlinger for å løsne opp, for det er på en måte en av de tingene som jeg har slitt mye med tidligere, at jeg har vært så stiv at jeg har på en måte, altså jeg har jo stått som en stokk liksom, ikke fått ut ryggen i backpose, og liksom det har vært så anstrengt alt, men nå er det litt sånn, jeg har jobbet så mye med alt det her, så det er sånn, det kommer litt mer naturlig, så det er veldig deilig. Så det føles mye bedre å stå på serien nå, rett og slett? Ja. Og det gir vel også bedre selvtillit på en måte, just å... Og at jeg på en måte nesten tidligere grydde meg litt til å stå på scenen, fordi at det har vært tungvint og slitsomt, og liksom, det har ikke føltes bra, men nå er det... Du bare gleder deg å komme på scenen nå? Mm. Jeg kjenner litt på nervene da, det er jo alltid sånn... Ja, men nå, de skal jeg være der da. Du har jo vært, du debuterte i 2018, om ikke jeg husker feil. Nei, det var det 17. Nei, var det ikke 19 da? Eller var det 19? Det var 19, ja. Var det 19 allerede? Våren 19. Våren 19? Ja. Ok. Hvordan gikk det da når du debuterte? Jeg husker ikke. Jeg fikk andre plass i Sandefjord, og så fikk jeg første på Oslo Grand Prix. Stemmer det. Og da, jeg husker jeg intervjuet deg da, og så spurte jeg hvor lenge du hadde trent. Hva sa du da? Jeg tror jeg sa 3 måneder eller 4 måneder eller sånn. Ja. Så man kan jo si at du har talent for det. Ja, men altså, skal jeg si, så jeg har jo på en måte, jeg har noen gode gener. Jeg har lett for det. Det tror jeg nok at jeg er heldig på en måte med genetikken min. Det må man jo være i bikini. Er faren din muskuløs, eller moren din, eller noe sånt? Ikke sånn veldig muskuløs, men jeg tror nok at hvis de hadde trent, så sånn styrketrening, så hadde de nok... ja, nei, men sånn, jeg har jo drevet med turning, og jeg har ridd hest, og liksom sånn at jeg har jo brukt kroppen, jeg har jo muskler på en måte fra før. Ikke sånn. Men trening sånn mot fitness, ordentlig styrketrening, det er, ja, det var ikke så lenge. Jeg regner med du selv, om du ser tilbake på gamle bilder da, fra, si, før du begynte å trene styrketrening, og frem til nå da, 2 år senere, 2,5 år senere. Det er i stor forskjell, tenker jeg. Det er sånn natt og dag. Jeg føler jo liksom at jeg så ut som en 12-åring på... Jeg liksom, for jeg har alltid vært tynn og spinkel og spist lite. Og... Så det er utrolig hva man gjør med kroppen. Det er veldig fascinerende. Sånn kostholdsmessig, er du flink hele året, eller? Året rundt? Når jeg var ferdig etter VM, så var jeg veldig sånn innstillt på at det skulle bygges. Da gikk jeg skikkelig inn for å spise masse. Så har jo, ja, det er jo faktisk, jeg har faktisk sånn 9 kilo forskjell fra jeg var på mitt tyngste, så jeg gikk jo opp litt da. Så, men, må tygg for å bygge? Ja, altså jeg var kanskje ikke så flink liksom med at jeg spiste rent og sånn hele tiden, men det var mer sånn, ja, jeg tenkte bare spis som jeg klarer egentlig. Ja. Har du noen spesielt plan du følger også off-season, eller?
ikke først, men så fikk jeg en plan som, men det var sånn, jeg følte ikke den helt slavisk, det var bare sånn at jeg skulle ha en liten guide, sånn at du vet sånn, litt om du får I deg nok av ting og sånn. Men altså, jeg synes det greit å ha litt sånn frihet på en måte når det oppsiden. Ja, man må jo leve litt også, ikke sant? Ja. Og nå oppkjøringen, og den har, det ser ut som den har gått veldig bra I hvert fall. Ja. Vi har startet litt I god tid, sånn at jeg kunne ha tatt det litt rolig, kunne ha hatt litt fri, sånn som jeg hadde bursdag, og hadde en liten ferie I sommer og liksom sånne ting, så det har vært veldig å ikke trenge å stresse og ligge veldig lavt. Jeg har koset meg egentlig, så ikke vært noe sånn veldig mye sulten eller sliten. Jeg har økt I styrke på trening helt til... Ja, helt det siste uke, liksom. Ja, Arve sa det. Ja, så det jo har gjort det mye artigere på en måte, at ja, altså det jo ikke så motiverende hvis du bare blir svakere og svakere og mer sliten og sånn, men det har jeg sluppet. Altså du ikke så sliten nå, det går liksom greit? Nei, jeg jo helt hit opp. Ja, det imponerende, for du I knallform, altså. Det ser dritbra ut. Men jeg ligger jo litt høyt på kalorier nå, da. Sånn at, Hvor høyt ligger du? Siste uka har jeg ligget på 2050. Hvor mye veier du? 49 nå. Ja, det mye mat på den vekten. Herregud, jeg var nede på slutten, var jeg nede på 2000 kalorier, og da veier jeg liksom 40 kilo mer. Men det skal sies at da hadde vi på en måte økt litt, da, sånn at jeg lå på 1850 frem til... For en stund siden så økte vi, så vi la meg liksom på null da. For at da var jeg liksom klar, og så skulle vi bare vedlikehold, så... Jo, men uansett, det der... Men det jo fordi at jeg har jo på en måte... Jeg har jo hatt energi til å trene tungt hele veien, ikke sant? Så da, når du på en måte fortsatt tar I alt du har på hver eneste treningsøkt, så kan du jo ligge høyt da. Og så har jeg hatt ganske tunge, litt lange treningsøkter også da, sånn at jeg har jo tatt noe cardio eller på grunn av at jeg har hatt såpass tunge økte da. Det passer meg fint. ja, herregud, det dritærlig å slippe det. Og skal du på scenen nå I morgen, eller blir det på søndag? Søndag. På søndag, ja. Karber du opp noe særlig nå da, eller kjører du ganske så klart? Karber opp tidligere uka. Så, for det var litt sånn for å se hvordan jeg reagerte på det, og så for å på en måte ha noen dager på å regulere det da, hvis at det skulle bli liksom... For jeg jo, hva skal jeg si, en stor bikinjente, skal jeg si, sånn at... Du må ha litt forsiktig der, rett og slett, ja. Når det ikke blir for... Ikke sant. Så, men jeg tror vi har truffet greit. Jeg gleder meg å se, det skal bli veldig, veldig spennende. Det mange I klassen din, eller? Vi bare 6, så det blir jo rett I finale. Ja. Et stort lykke til, Solveig. Tusen takk. Det blir bra.